President, regjeringen Solberg satte i gang arbeidet med en norsk statlig skyløsning, og mandatet for konseptvalgutredningen ble forelagt samtlige departementer med mulighet til å gi innspill til rammene for arbeidet. Tilbakemeldingene fra samtlige departementer viser enighet om valgt innretning. I mandatet spesifiseres det at KVU-en skal vurdere og rangere statsforvaltningens behov for en nasjonal skytjeneste. President, i sitt svar til Stortinget, datert 16. desember 2022, skriver statsråd Mehl. Mandatet for KVU-en ble godkjent i november 2021. Arbeidet har pågått siden da, og utredningen skal etter planen leveres om få uker. Sitatslutt. Etter dette er KVU-en blitt oversendt til Justisdepartementet den 26. januar 2023 og skal nå være til ekstern kvalitetssikring. På denne bakgrunnen, president, ser Høyre det som lite hensiktsmessig å gå tilbake og inkludere kommunesektoren i det avsluttede KVU-arbeidet. Samtidig vil Høyre vise til at kommunene allerede er en av målgruppene i arbeidet som nå gjennomføres, da et av premissene er at det ikke skal gjøres valg som utelukker andre målgrupper og brukere enn statsforvaltningen i den nasjonale skytjenesten. Med dette som bakteppe, president, vil Høyre stemme imot forslaget fra mindretallet. Men president, svaret fra statsråden til Stortinget er som sagt datert 16. desember i fjor, og ettersom det har skjedd utvikling også etter det, så håper jeg at statsråden vil orientere Stortinget om fremdriften i saken i løpet av dagens debatt. Takk.